Jeg heter Alex. Jeg student I norsk. Dette min historie. Jeg vil fortelle deg om livet mitt I Oslo. Jeg vil også fortelle deg om den fantastiske læreren min. Du kan lese historien min og lære norsk med meg. Det en fin sommerdag. Jeg reiser med tog. 2 kvinner sitter på toget med meg. De sitter rett overfor meg. Kvinnene snakker norsk. Jeg forstår ikke så mye. Jeg lærer norsk, men jeg nybegynner. Jeg kan ikke så mange ord. Jeg begynte å snakke med kvinnene. Jeg sa noen enkle ord på norsk. Kvinnene forstod hva jeg ville si, og det gjorde meg glad. Jeg sa at jeg vil lære norsk. Kvinnene fortalte meg at de fra Norge. De på vei hjem fra en konferanse. Vi snakket sammen I 10 minutter. Så kom stasjonen min. Jeg sa ha det. Kvinnene ga meg adressen og telefonnummeret sitt. De sa at jeg kan besøke dem I Norge. Så sa vi ha det. Etter dette møtet jobbet jeg med norsken min hver dag. Jeg oversatte tekster og så på filmer på norsk. Etter 6 måneder var norsken min bedre. Den var ganske god nå, men jeg ville lære mer. Så jeg dro til Oslo. Jeg ville studere norsk I Oslo. Da jeg kom til Oslo, begynte jeg på en skole. Den første timen min var på mandag. Jeg møtte læreren min og andre studenter I klassen. Læreren min var en ung og hyggelig dame. Hun var veldig snill og vennlig. Vi introduserte oss, og så begynte timen. Læreren spurte oss et spørsmål. Hun ville vite hvor mye vi kunne om norsk. Læreren fortalte oss at hun hadde en veldig god metode for å lære norsk. Denne metoden var veldig enkel. Vi måtte ikke studere så mye eller lese lærebøker, men vi måtte bruke mye norsk I hverdagen vår. Metoden vår lærer brukte var veldig effektiv for meg. Jeg likte ikke å studere fra lærebøker fordi de forvirret meg. Så snakker vi om hva som viktig når vi lærer et nytt språk. Læreren vår fortalte oss at språk et verktøy for kommunikasjon. Vi trenger språk for å kommunisere. Språk hjelper oss med å uttrykke tanker og følelser. Når du lærer et nytt språk, den beste metoden å bruke språket til å uttrykke dine følelser og til å snakke med andre mennesker. Det det vi skal gjøre I kurset vårt. Vi skal snakke mye og bruke det norske språket. Mange studenter prøver å huske nye ord. De studerer også grammatikkregler, men de bruker ikke språket til å snakke. De studerer språket, men de bruker det ikke. Det en forskjell. Selvfølgelig trenger du å lære nye ord og grammatikk, men du trenger ikke studere dem så mye. Du må øve på dem hver dag. I dette kurset vil jeg vise en enkel og effektiv metode for å lære ordforråd og grammatikk. Jeg likte det læreren vår sa. Timen vår fortsatte. Vi snakket om hobbyene våre og hva vi liker å gjøre på fritiden. Vi snakket sammen I par eller med læreren. Jeg likte virkelig å gå på kursene. Jeg veldig glad. Denne måten å lære på var veldig bra og effektiv for meg. Kapittel 2. Hvordan jeg lærte mange ord? Jeg dro tilbake til skolen på tirsdag. En av studentene spurte et spørsmål som var interessant for meg. Hun spurte,
Hva er den beste måten å lære nye ord på? Læreren vår fortalte oss at det er mange ting du kan gjøre for å lære nye ord. Hun sa at hun ville fortelle oss hva som statistisk sett er den mest effektive måten å lære nye ord på, som er lesing. Når folk leser, lærer de nye ord i språket sitt. De lærer dobbelt så raskt som folk som ikke leser. Det er bra å lese minst 30 minutter hver dag. Læreren sa at hun ville vise oss hva vi bør gjøre for å få mest mulig ut av lesingen. Først er det viktig at boken eller teksten du leser, er interessant for deg. Det er viktig at du liker å lese boken. Boken kan være en fin historie, eller den kan være fiksjon eller sakprosa, alt etter hva du liker. Ikke les en tekst som ikke er interessant for deg. Når du ikke kjenner mange ord, kan du bli frustrert. Du bør alltid ha det gøy med det du gjør når du bruker språket. Det er lurt å velge en tekst som er interessant og som også passer ditt nivå. Når du leser en tekst og ser et ord du ikke forstår, bør du slå opp ordet i en ordbok. Så ser du på betydningen av ordet. Dette vil hjelpe deg med å forstå teksten bedre. Du trenger ikke skrive ned ordet noe sted. Ordet vil automatisk bli lagret i hjernen din, og du vil alltid huske betydningen når du ser ordet igjen. Hver gang du ser et nytt ord, kan du gjøre det samme. Lesing har også en annen stor fordel. Når du leser, lærer du nye ord, og du lærer også hvordan hvert ord er koblet til andre ord i setningen. Du ser hvordan du kan sette sammen ordene riktig. Denne måten å lære nye ord på er veldig effektiv. Prøv det, så vil du se hvor raskt du kan lære nye ord. Så fortsatte vi med timen. Vi snakket om situasjonen i Norge og de beste jobbene for studenter. Dette var bra for meg, fordi jeg ville finne en jobb og gjøre noe på fritiden etter skolen. Jeg spurte de andre studentene om de visste hvor jeg kunne finne en jobb. De fortalte meg at jeg burde sjekke ut finn.no eller Nav. Det finnes mange ledige stillinger der, spesielt for studenter. Dette var bra for meg, og jeg var glad for å vite hvor jeg kunne finne en jobb. Da skoledagen var over, gikk jeg inn på Finn for å se etter jobber. Jeg visste ikke hvilken type jobb jeg kunne gjøre, så jeg søkte etter deltidsjobber for studenter. En av jobbene som dukket opp, var servitør på en kafé. Jeg sendte inn en søknad, og dagen etter fikk jeg svar. Kaféen trengte flere ansatte, og de inviterte meg til et intervju. Jeg forklarte at jeg ikke hadde erfaring som servitør, men at jeg var villig til å lære. Sjefen forsikret meg om at norsken min var god nok til å jobbe på kafé, og at opplæringen ikke var vanskelig. Hun sa at jeg ville få flere sjanser til å snakke norsk som servitør enn i andre jobber. Hun sa at jeg kunne begynne allerede på torsdag. Alt dette var bra for meg, og jeg var glad for å ha en jobb hvor jeg kunne øve på norsk. Neste dag, onsdag, gikk jeg på skolen igjen. Det var en student i klassen som var stillere enn de andre. Han var fra Sør-Korea. Da læreren vår spurte om vi hadde noen spørsmål til henne, sa denne studenten at han hadde et spørsmål. Han forklarte at han hadde et stort problem med uttale. Han visste at uttalen hans ikke var så god, men han visste ikke hvordan han kunne forbedre den. Han snakket ikke mye, fordi han ikke ville at andre skulle høre den dårlige uttalen hans. Han sa at han leste og så på filmer på norsk mye,
og han forstod godt, men han ville forbedre måten han snakker på. Han spurte om det var noe han kunne gjøre for å forbedre uttalen. Da læreren vår hørte dette, sa hun, «Ok, jeg skal fortelle dere noe om uttale, og hvordan dere kan øve på det. Jeg skal også lære dere teknikker, som kan hjelpe dere alle med å bli bedre på uttale.» Først forklarte hun hvorfor studenter har problemer med uttale. Når vi snakker, må vi bevege munnen, og vi bruker muskler i munnen. Problemet er at når du snakker norsk, bruker du noen ganger musklene på samme måte som du ville brukt dem i morsmålet ditt. Da blir uttalen din annerledes enn den til de som har språket som morsmål. Dette skjer med mange studenter. Nesten alle har en litt annen uttale enn de burde ha. Men det er ikke et stort problem, fordi folk vanligvis forstår hva du vil si, selv om uttalen ikke er perfekt. Hvis du vil jobbe med uttalen din, er en god teknikk som kan hjelpe, kalt skyggeteknikken. Teknikken er veldig enkel. Når du gjør skyggeteknikken, kopierer du bare lydene du hører. Når barn lærer sitt første språk, lærer de ved å kopiere. De gjentar hva foreldrene sier, igjen og igjen, og til slutt blir uttalen perfekt. Du kan lære norsk uttale på samme måte. Du kan bruke videoer eller lydopptak som ikke går for fort, og som du forstår godt. Så lytter du og kopierer det du hører. Læreren vår viste oss hvordan vi skulle bruke skyggeteknikken. Hun gikk inn på YouTube, søkte etter skyggeteknikken, og fant gode videoer der teknikken ble demonstrert. Vi så på videoen, og så prøvde vi alle skyggeteknikken i omtrent 3 minutter. Etterpå forklarte læreren vår at skyggeteknikken også er nyttig når man forbereder seg til en presentasjon eller den muntlige norskprøven. Hvis du vil ha god uttale før en presentasjon, kan du øve på skyggeteknikken i ca. 10 minutter på et stille sted. Dette vil hjelpe deg å få bedre uttale under presentasjonen. Dette var veldig interessant for meg, fordi jeg aldri hadde hørt om denne teknikken før. Når timen var ferdig, gikk jeg til resepsjonen på skolen, og spurte damen om det var noen sportsaktiviteter på skolen. Jeg ønsket å drive med sport mens jeg var i Norge. Damen i resepsjonen sa, ja, vi har et bordtennisteam og et fotballag. Fotballaget har trening i dag klokka 17. Jeg ble veldig glad, fordi sport er veldig viktig i livet mitt. Jeg dro på trening med fotballaget. Jeg møtte mange spillere fra forskjellige land, inkludert Brasil, Japan, Russland, Spania, Argentina og Italia. Jeg likte treningen, og jeg var veldig glad for at tiden min i Norge startet så bra. Jeg hadde en flott lærer, og jeg fikk også noen nye venner fra fotballaget. Jeg skulle begynne i jobben min i morgen. Det gjorde meg enda mer spent. Når du vil ha god uttale, må du gjenta etter de som har språket som morsmål. På torsdag dro jeg til skolen igjen. Vi hadde en ny student i klassen vår. Hun het Elisabeth, og hun var fra Italia. I begynnelsen av timen spurte læreren vår Elisabeth noen spørsmål. Læreren kjente Elisabeth fordi hun hadde vært i klassen hennes for et år siden. Det var en nybegynnerklasse som bare varte i 2 uker i sommerferien. Når Elisabeth snakker hun vakkert. Uttalen hennes var veldig god, og hun var flytende. Læreren vår var veldig glad og sa til Elisabeth,
skolen din i Italia må være veldig bra. Elisabeth svarte, jeg går ikke på noen skole. Jeg lærer norsk hjemme. Jeg bruker teknikker som jeg lærte fra deg. Jeg leser mye, bruker skyggeteknikken og tenker høyt. Jeg prøver å tenke mer på norsk enn på italiensk. Slik jobber jeg med norsken min. De 2 ukene jeg var i klassen din i fjor sommer hjalp meg mye. Du viste meg veien, og nå vet jeg hvordan jeg skal jobbe med norsken min hver dag. Dette er grunnen til at jeg ville være med i klassen din igjen, fordi for 1 år siden var jeg nybegynner, og nå kan jeg snakke norsk. Jeg vil lære mer fra deg igjen. Læreren vår ble veldig glad da hun hørte dette, og hun satte pris på Elisabeths harde arbeid. Det var veldig interessant for meg. Jeg kjente allerede til lesing og skyggeteknikken, men Elisabeth snakker også om å tenke høyt, som jeg ikke visste om. Så jeg spurte læreren vår, hva er å tenke høyt? Læreren svarte, det er en veldig effektiv teknikk. Du trenger sterk motivasjon for å lære norsk hvis du vil ha nytte av denne teknikken. For noen kan denne teknikken virke litt gal, men når du begynner å tenke høyt, kan norsken din bli bedre veldig raskt. Jeg sa, jeg har sterk motivasjon, og jeg bryr meg ikke om teknikken virker gal. Hvis den hjelper, vil jeg lære den. Kan du lære oss denne teknikken? Læreren vår forklarte, det er faktisk veldig enkelt. Du tenker på morsmålet ditt hele dagen, som er normalt. Nå kan du begynne å tenke på norsk, og når du gjør det, kan du si høyt hva du tenker. Det er alt. Jeg sa, det høres veldig enkelt ut. Hvorfor er det så effektivt? Læreren vår svarte, kanskje du kan spørre Elisabeth. Hun bruker denne teknikken og kan fortelle deg mer om sin erfaring. Læreren vår spurte Elisabeth om hun var komfortabel med å dele erfaringen sin med å tenke høyt. Elisabeth sa ja, og hun fortalte, når jeg startet med denne teknikken, var det ikke lett. Jeg begynte med veldig enkle setninger. For eksempel, jeg kan snakke norsk. Det er bra at jeg kan norsk. Jeg vil bli bedre. Jeg må øve hver dag. Jeg kjenner ikke mange ord, men jeg kan bruke disse ordene. Jeg kan si ideene mine med disse ordene. Jeg kan gjøre dette. Dette er flott. Setningene var enkle, men det var et problem i begynnelsen. Tenkingen min på italiensk var lang og komplisert, og jeg kunne ikke si på norsk nøyaktig det jeg kunne på italiensk. Jeg måtte finne en enklere måte å uttrykke tankene mine på norsk. Å tenke på enkel norsk var den vanskeligste delen. Men etter en stund ble det normalt for meg å tenke på norsk. Så skjedde noe interessant. Jeg møtte en mann fra Stavanger som var på ferie i Italia. Jeg var fortsatt en nybegynner, men vi begynte å snakke norsk. Jeg innså at jeg kunne snakke med ham uten store problemer. Setningene mine var enkle og korte, men jeg klarte å kommunisere. Jeg trengte ikke å oversette i hodet fra italiensk til norsk. Etter at jeg møtte mannen fra Stavanger, begynte jeg å bruke teknikken med å tenke høyt oftere. Denne teknikken hjalp meg mye med å snakke, og jeg bruker den fortsatt hver dag. Det er virkelig en veldig effektiv teknikk. Læreren vår takket Elisabeth for at hun delte sin erfaring med å tenke høyt. Jeg bestemte meg for at jeg ville bruke denne teknikken, fordi jeg også ville forbedre måten jeg snakker på.
Når du vil snakke flytende norsk, tenk høyt. Læreren vår ga oss ekstra råd. Når du vil lære norsk, les, lytt, tenk og snakk. Gjør hver aktivitet i 40 minutter hver dag. Du kan lese, lytte og bruke skyggeteknikken med våre enkle norske historier.